glad for å kunne komme forbi etter. For de som jeg tenker som ikke kjenner meg, Jógvan Júst Rasmussen, Klaksvik, og bygg vi av Philipsøysen, har vært her nå, og Kati har vært her siden 46, januar 46, så det er ikke var Trondheim. Kati før i USA, jeg vet ikke sistsynet, og så øyne vi ikke drønnsene Jógvan, og jeg kom til Hendaveien, og så møtes vi så atter av Philipsøysen, sørste her som mannen. Vi var i Italien, døtter og Haiti, hon og Maren Reien, arbeider i Philipsøysen. Så vi var i Philipsøysen i Italien i Hjaltom nære viker. Så var vi til møter i Norge Øysten, og så kom en Hendaveien. Så ja, så hugsa med tås om i kvöld faktiskt samma ämne som vi tåsar om och i betesta mig kvöld faktiskt tåsar om det silva och så i betesta så är det Norrduble och nu så var det Lorvig morgon ösnen. Det var man hörst om att se fin evangelisterna som för svärna runt har 5 talar och touch klappningar. Jag blir inte förvånad mig sen som tar så. Jag hoppas att det blir halt det där men I halvtid boskapen är viktig jag höra. Det för oss om här är Opinberingin. Och det för ger för hitcha att alla böckerna ja. Börja I första kapitlet så för alla vi Gjøgnumgongd till 22 kapitel. Och bøkken halde ja, hon særlig bøk. Vers 3 I første kapittel sier at sæler han som leser og sæler de som høyrer profetårene og varver det til som her skriver til tøyene nær. Det det eneste bøkken som vøyd I skriftene som bøgnløs lyftet tenkte jeg som sier at sæler han som leser bøkken. Så han videre til at sæler de som leser alle skriftene, det fleste som man vi og det tenkte alle bøkene og skriftene. Men dette det eneste bøkken, Opinberingin det eneste bøkken skriftene, hver vi leser så sterkelig at sæler han som leser seg bøkene. Og det veldig lyftig å lese bøkene, men jeg ofte undrer så kvui eller hvor er god. At god vet hvordan tors for livet ikke åkken der. Han vet hvordan nekk vi har bruk for alle møvelige råd om hett og hatt og alt det der. Det så nekk som hvor skulle han enda Bibelen vi har lenger på nekk om at det mestligere bøk. Kunne jeg skrive noe og sinde praktiskere. Akkur som kanskje kunde være luksgjeranstene til åkken og sinde møyre. Hvor skal enda bøkene vi fortelle åkken om drekar og om dyr vi skjei høtten og tudje høtten og om røyeskaler og innsikler og alt. Hvor skal enda bøkene av det? Hvor skjer åkken sinde okkur møyre praktisk, okkur som luksgjeranstene møyre. Men det gjør det han ikke. Han giver åkken en bøk, så bøkene Opinberingin til endan, og jeg trykker vi at det en tøytning av mye bøk, og du sier han sæler han som leser seg bøkene, sæler det som høyrer profetårene, og varver det som her skriver tøyene nær. Og som hitjer seg bøkene, så suttje atter og atter kvui mer tørver seg bøkene. Det Opinbering Jesus Krist, det en Opinbering som Jesus Krist giver i okken, men det ikke en Opinbering av Jesus Krist. Jeg finner for meg selv at det så lett kommer at jeg misser Jesus reaksjon. Alt det som suttje rundt om til mer verlig firmer, Jesus, han ble vekk. Men til Jesus, til Kristus, som vi kan tørre egen vende av ham, og til Jesus bøkene er suttje at jeg kan atter få egen fest av Kristus. Jeg finner øysene til at vi verløkene, så lever vi i en høyme som samansett beie til skjønnelige og til avskjønnelige. Ok? Men jeg finner for meg selv at det avskjønnelige at det gjørs overlig for meg. Og det som jeg konsentrerer meg om det som suttje her og nå, og hitt alt, det faner i viri og i verløkene for meg. Men jeg må minnast, skal det kunne velge livet andre livet, at det parster beie av en skjønneligere ver, til som suttje, og en skjønneligere ver. Man minnes er parster bavon, annars kikser det kommer. Og som jeg hittar Opinberingin, så lærer jeg atter parster, beie av en skjønneligere ver, og en skjønneligere ver. Og et annet som jeg også finner i Opinberingin at vi parster, beie av det noen idé, og av tog som ligger for framman. Ok, livet ikke bare her og nå, til øyne noe som ligger for framman. Og atter jeg finner for meg selv at det er noe som jeg glemmer. Jeg glemmer til at så lengt framtid som ligger for framman.
vi parster oss lenge framtiden. Og vi hittar efter seg bøkene, så ikke at jeg parster av noe slik framåt. Jeg må ikke glemme det. Jeg må ikke glemme det. Det så sånn tøytning. Det ikke bare her nå. Og et annet som jeg også finner, jeg råkner mange ganger finner det er at vi parster av høyme som vi damer så vel til sånne høymer kommer og gjør noen heraklapp. Vi damer så vel til sånne høymer kommer og sier, hva skal du er slett ikke som hine tryggvant. Hine tryggvant er et loks mesle, men du er nekk mer myndligere enn hine tryggvant. Du er ikke folk som jeg klarer snakka vi til på annen mat. Vi damer så vel til høymer og sier, hva skal du er ok. Og så frøsner jeg, hva skal jeg? Lydjes høymene sin møysa. Få mer heraklapp fra høymen og få passa bedre inn i høymen. Men Opinberingin minner meg av at vi lever i en høyme som er under en rævlig dom. Vi lever i en høyme som er under røyegods. Og vi lever i en høyme hver det ikke for at enda vel. Hver det enda i ørselig det vil rævlet. Og Kristus er frelst og nødrøsende høymen noen. Og vi har i verløygan, selv om vi lever i høymen, så har vi i verløygan, og i Jøsna til skriften sier faktisk, «Ikke gjør vi en høymen, ikke». Vi minnes til det. Og slatt å glemme det her. Det er så latt at man får en bortfølgende sånn her, og man røyner omkring passer bedre inn i myndene her på et. Og det er skøyft, det er hoksene hatt. Tog vi videre frelst utrønne høyme, og en høyme som gonger under rævlig døme og møter. Så vi får hitja det Opinberingin nå, som sier vi byrjar vi i første kapittel, så færre vi bare gjort alle bøkene. Bøkene byrjar vi at han sier Opinberingin Jesus Kristus. Jeg tror Opinberingin sier han som Kristus gav, som God gav Kristus, som Kristus gav en angelen gav Johannes så Opinberingin, og Johannes så giv okkones som Opinberingin. Og han sier så at sæler er han som høyrer, og sæler er han som leser, og han som høyrer, og varvøyder det her, tøyene nær. Og så begynner han og sier at nei og frier vil vi tekkene gjøre det samme som han gjør brøv, som Paulus gjør brøv noen, og også Peter gjør fyra Peters brøv. Nei og frier vil vi tekkene, så er han frier fra hånden som som vær, og som kommer til god feiren, så fra en tjej antonon, og så fra Jesus Kristus, så lyser han Jesus Kristus, hver den første rus opp fra deg, at han leis kjøpt i okken, og han gjør seg til konger, og at øyne derfor han kom atter, og takk okken av være tjaser. Det lukker innløgn til bøkene. Så da han kom til omløy år til 11, så sier han, ok, grunnen for hvor jeg skriver til bøkene, sier han, jeg var 8. Patmos. Grunnen for hvor jeg var 8. Patmos, var at jeg har fortalt åren om Jesus, vittnen om han, og jeg vet ikke fengt at du har sendt meg ut til 8. Patmos. Her skulle si som fengt. Så nå en dag, når der herren sier i andan, og nå høyre jeg og jeg spør jeg, det er som fossad hun 18-4 med, og det sier at skriva til samkomnar i Efesos, og i Smyrna, og i Pergamos, i Thyatira, Sardis, Philadelphia, og Laodikea. Så skriva til Torva. Og Johannes, han sier, han høyrer til, og han venser vi, og eldre man bløyver, møyre sitter man prøyser på hva det mest venser seg vi. Det er ikke alltid latt å venser vi, ja. Altså, han sitter, han er gammal, og han er ganske vel 5 år, han sitter, han venser vi, hittar kvart i alle vøyver, etter 18-4. Og han sier at det som jeg sa var, så skjei god ljøsestegar. Og så sa jeg en som var mittelen seg ljøsestegar, det som jeg sa i mittelen ljøsestegar, sier han var i fødsøyen kyrstlig, han er godbelt om brinkene, og altså haret var kvitt, og alt høttet var kvitt, og egene var som lående elder, og føttene var som molmer, brennende molmer, og han sier, jeg har 6 skjøttene i hånden, han har 6 skjøttene i hånden, og munnen kom og tvoget jeg svør, og han skal inn som solen, sier han, og sa han, jeg fatt ned som deg i fyren, altså, bom, jeg fatt ned, og men så sier han, hesten kom, han nærmer meg til Kristus videre, han sier nærmer meg, han sier ikke fra bensjen. Hette jeg var deier, med hikk, jeg var livant. Du skal skrive, hette som du nå for det, at beida som det hever seg, og det som først nå, det først ikke, så skriver det til seg skje samkomne, og så sier han, at han sier, Josef Stagan og Sost, hadde det skje samkomne, og stjøttner sås til England som hører til seg samkomne. Ja? Så kommer vi til brøven, etter det første kapitlet, så kommer vi til brøven i øren 3 kapitlet. Først i øren kapitlet,
sier han första till brevet till Efesos och sier faktisk at ödlen sin tjej brøvnen så sier at det fylgjer faktisk ödlar det samme minstret dem. Til fyrst hetta sier han som når han lyser for Kristus så sier han at void han sier nek hadde han void nek sankomnar så sier han gjemmer av menningen og ljøsen at du som har void så sier han når man lurer at du som anden sier og så gjemmer lyftet til de som sikker att bröden fylgjes människorna. Så till brevet till Efesos säger han att detta säger han som gånger med ljósestakarna och har tjejstjötnar i handen. Han säger, jag vet om att det gör en ägg, säger han. Det gör en virkelig en ägg. Väldigt arbete som gör det. Trobel är ju bättre. Det är färden från första karläggan. Det är färden från första karläggan. Det månda vi vet här, det är inte att jag har flyttat ljósestakarna. Alltså, gott vi tycker att lycka lösning är att det heter vers Nikolaiaterna och det ger ju ösning och det sitter så en pröjse på. Men man lust efter det som anden säger nu och säger att det tycker som sikra. Jag ska ge att tekon att kunna äta att tjejlustens. Skriva till samkom med Smyrna säger han. Detta säger han som en fyrste och en sørste han som var dig med vår livande. Han säger, jag vet om strätet. Jag vet att det föds så inte samkomna till tekon. Så säger det, vad ska jag bara lydel samkomma? Och inte störst samkomma. Men jag vet inte strikt det där. Vi avhaltande trygg, vi trygg for lygal deg. Og så får han en veldig løn, så lurer etter som anden sier, og han som sikrer, han sier at han som sikrer, han skal ikke være rakt enn øren deg. Så skriver han samkomna i Pergamum. Dette sier han som, dette sier han som hever eier som eldslåa og fødner som brennande molmer. Han sier, jeg vet hva det borst. Jeg vet at det er øyelig vanskelig at det bygger her som har sett Satan ser, og det är harstjädning och det minns ända att Antipas var dripen och strikt det var ju det var fantastiskt var det. Troblös på att han säger att det här på som håller sig till lära Biliam så ösen lära inte Nikolaiaterna och det håller sig till lära och det må vända vi fast där. Du gör det här så vi är nöjda att komma mot dig och vi svör och börjas mot dig och säger han. Så lust nu efter tror lust efter som anden säger han och så säger han ösen vet det att han sikrar sig. Att han som sikrar, jag ska ge honom fjälda mannen och en stöjn som navnet vill skriva. Jag ska ge honom allt det här, visst det sikrar, vi gör nu visst det fylja med. Så säger han, skriva till samkomna och till tira. Han säger, detta säger han, säger han. Detta säger han som hever eie som är låande och hever födnar som malmor och det säger Jani om samkomna i Pergamos att det tog inte svårare som det är. Men så säger han att detta säger han som hever som är eier som bränna och molm och fötter som molm och alltså jag vet att här blir väldigt framgång så jag tänker han. Jag vet att det är väldigt framgång. Tjej är bara att det här var en kvinna här som är Jezebel och hon är Lars tjänare tycker eller folk och samkom jag tycker att du ser lös och gör något till inte man kompromiss i hemmen och hade det gällt att till motstäcka från här till Gör det här så vi är nödvändigt att gripa in, men lust är det Mar. Jag vet att det är några tycker men lust så ska ge det kvitt kläder gänga i säger han. Och så säger han man lust ett nu huset som anden säger och han säger hej som sikrat han sikrar. Jag ska ge honom säger han att han säger jag ska ge dig några ro överhållningen och råda vi en jadstav säger han. Så då kommer ända några kapitel 2 och kommer kapitel 3 och han fortsätter vid så bröven och han säger sankomne sartes. Säger han, okej? Till sankomne sartes, detta säger han som hever en tjejstjötnar och tjejandanar. Han säger, jag vet, säger han. Jag vet att de tycker att det har fallit suttja dig och så halda tid att det är en sankomma och det är livande och allt det. Men jag vet, det är stånd dig. Det må vända vi, säger han. Det må vända vi. Du väntar det inte vi, säger han. Så kommer atter. Vänta det inte vi. Vänta det inte. Må vända vi, säger han. Lust efter tog som anden säger vi samkomnar, säger han. Och säger han att vilja det akta, vilja det fylja mer, så ska det göra det en kvikkläger en gång. Så kommer han samkomna i Philadelphia. Och han säger, detta säger han som hever Lichil Davis, han som leder upp och inte kan leda atter, han leder atter och inte kan leda upp. Han säger, jag vet atter om tycker det. Folk kallar det bara lydel våg samkomma. Jag vet bättre, säger han. Jag vet bättre. Tid är trygg, vi är avhållande trygg, vi ska välja det kon, lustig efter hur som anden säger,
Og han sier at han sikrer til henne, jeg skal gjøre en stol i tempelet mine. Så sørste brevet, samkomne i Laodikea, han sier, dette sier han som frumborn, amen, frumborn, første av ødelskapen ikke gods. Han sier, jeg vet om det, sier han, at det bare lunka. Det ikke høyt, det ikke køld, men det lunka. Det kjeilige at folk lunka, sier han, at jeg får kvalme av folk som lunka. Og vennligvis, når det spudget deg ut, han sier, jeg har ikke det ikke. Og han sier, stå han er så vanlig at jeg stande faktisk 8-4 og bencher på. Når vi lærte opp for meg, så skal jeg komme inn, og så kunne jeg ha måltid sammen, og virkelig hadde gått sammen, men det må vende vi, og lærte ditt der opp og lommer inn etter. Så lust i etter nå, lust i etter tog som anden sier han, og så sier han at sikra dit, så skal jeg gjøre at jeg kunne sitte i haseden med mer ro over mer. Hatt brøvene til en tjej samkomner, og sikkert at en tjej brøvene, altså han sier samkomner ljøsestegere, så jeg har vært av hikker at det sier tjej samkomner, så lykkes som du kan sutte en ljøsestegere til at første samkommer, Efesus, kanskje være en sterk samkommer, men hun blir køld. Laodikea, kanskje være en sterk samkommer, hun blir køld. Her er neste samkommende, det var en lydel samkommende, så ikke han vi ut i egen ikke folk, men det var en trygg samkommende, så jeg var trofast. Neste samkommende, Philadelphia, samme. Det sier ikke vi ut, men det var trygg, god sett prøys på det. Så mitt og jeg hadde trodde samkommer som alle har ikke bare kompromiss i heimen, omkursvegna samkommer som har helt det, at hva altså det er bare så at hvis ikke passer oss til, dagen og det, og til at vi nå bort her og nå, og geng på kompromiss i heimen, så blir det slett ikke ivlivende jobb. Vi må geng på kompromiss i heimen, og til at mitt altså trodde samkommer. Så hadde jeg brøvene til samkomne, og til å lese om i kapittel 2, tror jeg, så da vi kommer til kapittel 4, så sier Johannes at han har det, sier han. Så hørte jeg at jo, høyt opp, her en hår opp til himmels. Og så var jeg rikt opp her, og da jeg kom opp her, sier han, nå jeg i trånrummet godt, så jeg synes ikke at hasete, her sitter han i haseten om. Han sier at her alle mulig, han ser ut som flotte drøyde støyner og smaragd, og så iver høtten som en elabøy, og her snarljøs og tårer, og så sier han at fremmefyr liksom en glas her, hvor her tjej kindler, og så det, så sier han, så sier han om her 24 haseter, og i sånn 24 haseter, sier han, så ikke 24 eldster, da har du kladder kvitklæger, da har du kroner av høtten, og så sier han at, jeg sa også at han kallar det for verer, han kallar det for verer, og det er 4 av dem, og det var rundt trånen også, og så 4 verer, det første av dem, høtte luktes under leive, den neste høtte luktes en ungtarve, den 3 høtte luktes menneske, 4 høtte luktes en ørn. Og så sier han, så sier han så 4 verden her, at det ble vi og der sier, høylaver, høylaver, høylaver. Og da det synes jeg så sier han, så sier han, det 24 eldste, at det fattler 9-4 haseten om. Og da sier han, du er verdt, du skapt i alt, og det var skapt, du er du vilt det. Du er verdt. Så kommer det 4. og 5. kapittel, og Johannes sier at så øyne som hukte atresten her som sier at trånene, nå synes jeg at han hever en bøkrodel i håndene. Men synes jeg at bøkrodelen, hun skriver bæg innan og åttan, og her skjei innsikler seg trånen. Og så høyre i omkring sier, hver verdt å takke det innsikler, som er her som sitter i trånene til god, hver verdt å takke det innsikler i åttnat. Her er ikke vær. Johannes sier at det ble så rørt oss nede for grat. Så kommer onker sier vi, hva skal jeg ikke grata? Tog sier han, lamp, nei, ikke grata, tog leivan, sier han. Leivan av 80. For jeg tar innsiklet og flåttnatt. Leivan er verdig. Og så tenker Johannes, og han venter seg, han var tråknet ved sånn leive, ja, han venter seg, og han ser et lamp, sier han. Han ser et lamp, og han ser et lampe, man ser at det lampe har vært dripet, men nå er det blitt livet jatter. Og det lampe har skjei hot, så sier han ser et lampe fer, ivet til henne som sitter i trånene, og teker innsikl. Og det lampe teker innsikl. Da sier han at det 24 eldste og 4 verner,
Det var som godskaler og til bønerne og høyler som ute, og de fattla nye fire lampen. Og de sier, verdet lamp. Verdet lamp I at teka bøkrullene og åpne innsiklet hess, tog lampe hever vunnet seg folk fra öllun tjauun, öllun tungumalen, verdet lampe. Og som de sier det her, så sier Johannes, så ser han knappt hver og alle ønglaner, så var 20.000 fyr øngla, alle øngla skæren fyr pui, og sier, ja, verdet lampe, lampe. Og så sier han, at jeg sa det her, så ikke bare til meg, så sier jeg nå at alt som Gud skapt, alt som han skapt, sier, ja, verdet lampe, alt vi i lovprysa lampen, verdet lampe, og så det har sagt alt her, så kommer det fyra verden og sier, amen, amen. Og så kommer det fyra jo eldst, og fadla ni for sjånene, for I hasetene, ja, verdet lampe. Og en av fyrne, I framtøyene, så får vi videre vi her skårene. Det var et møte som var så spennende at det var ikke her nå, det var et livet. Det var spennende. Jeg sitter vi og lovprysa lampen. Men så får vi gjøre Gjøgnumgongd, og vi kommer til satt kapittel, og Johannes sier at han hikker atter, og nå teker lampe som tid I bøkrullene. Og nå begynner bøkene å bli, som vi kan si, merkelig, ja. Men han sier at lampe teker, åpner det første innsiklet, og da lampe teker åpner det første innsiklet, så råper han av verden, kom, og han hikker og kviter hester kjemers. Han kommer sikrande, ut av sikra. Så teker lampe åpner neste innsiklet, så hører han neste verden og sier, kom, og da han sier, kom, så ser han at en reier hester kommer ut, at takker frien av hjørnet. Så det lampe åpner 3 innsiklet, og han hører 4 verden og sier, kom, og han hikker, og en svarster hester kommer, jeg skapar hunger og nei I heimen. Og så teker lampe åpner 4 innsiklet, og 4 verden sier, kom, og han hikker, og en sånn bløyker, en beisfarer hester kommer ut, han kommer ut og dreper, vi svører, vi hungrer, vi pester, og vi vilduren, og så teker lampe åpner 5. innsiklet, og nå ser han, hikker, og nå ser han knapt et altar, og undres altaren ser han saler tar som er dryppner for evangeliums skyld. Og han hikker sånn her, og så ser han disse salene, disse mennesker, de råper, hvordan skal disse ørskaber som hender i heimen og det, disse ørskaber, vi kan huske om det, hva det hender mye etter alt det, hvordan skal disse ørskaber holde av, hvordan skal det bare vi behende maten, boja. Herren ræver, han voikar han gjør, og det bare spurning om tog, så det alt ordnet. Så var det kvitt klær og sier, hva skal boje bare? Jeg har alt under kontroll. Og så teker lampe åpnet det satte innsiklet. Og nå får alt bare totalt, som han sier, og køyre til. Han sier at her var tårder, her var snarljøs, her var gjerskjoltar, han sier solen blir svørst, mannen blir reier, skjøttene er fattlet nere I gjer, og alt skudget til lukket som et teppe som onker teg bare rullar opp og vekk. Han sier at kongargjerne tar råp om hjelp, tar gøyma seg I hålen og fjøtlen, og blir fjøtlen fallen I seg, og til rævlig nei og skrudget råp til røye lamsens kom. Hesten heimeren, som vi så gjerne vilja, skal gjøre noen her klapp og si at det videre funnet kjørta. Hette det som bojer hesten heimeren. Og han kommer ikke på en av veien vi kjent innsiklen, vi kommer til et kjent kapittel nå, og han sier at Arna for å fortelle oss kjent innsiklen, så sier han, hørte det var bå given I himmelen, at ikke ske en agent til noen folk som skulle innsikle seg en innsikle, og til 144.000, vi har hørt om det 144.000, hvis 144.000 de skulle innsikles på en eller annen måte, som sikret for at de ikke skulle være skatt. Og hvis 144.000 de kom av 12.000 fra hver I 8 og Israel, de får få seg et innsikle som sier det så for at man ikke kan ske av det, og så sier Johannes Atanas at ja, så hukte jeg, nu så ikke et has, så ikke has, så ikke, når himmelen, så en veldig skære, en telljende skære folk I himmelen. Og han får vite at her sier de som kommet ut til veldig trångten. Og han sier til her,
At det vaska kläder i blåen och det kviden kläder nu och det framför gode och det lovprisa gode. Han säger lir jävligt det över här hjörnet. Har en grater men inte grater mera. Lampe och god har torskat harn i vägen torra. Det var tyst för aldrig tyst åter. Det var svängt för aldrig väl sväns hunger åter och solen är plaua dig solen för aldrig att plaua dig. Och nu för att det alltid är vara tjagode og lampe skal løye til vattkjeldner, røyse kjals og divet høymon, og det blir helt godt. Hatt det framtøyen som bøyer dere. Så kommer det 8. kapittel, og han sier nå, det er innsikling at angelen tog, han åpner kjent innsikl. Han sier han åpner kjent innsikl. Du bare tøgn i himmel. Hold noen time. Ikke hold noen time. Så sier han at han som hikker, så ser han her tjej ønglar. Disse tjej ønglarna har tjej lurar. Og så sier han at så ser han annan angel komma. Og hvis den angel hever en skal, fyllt av røygelse, som skal være bøner i høylova. Og så sier han at angel han for ivet altar, legger sin eld til at seg, legger seg skalene iver høymen, og her er gjerskjoltar, og snarljøs, og tår, og alt det her. Og så trakka his anglene vil lure noen fram. Først i angel teker han blæser i luren, og han sier han hikker, og bøy ikke blir bare mer og mer verslig. Han sier at her kommer regn, og det er faktisk til blå, blandet vi eld, og det fettler hjørnet, og en triinger ødelen hjørnet der. Så teker nast i angelen, han blæser en lurer, nu ser han noe fjall, og det er eld, og alt mulig blandet på, og det kommer ned av skjekven, og en triinger ødelen sjøen der, og triinger ødelen skipningen av bort. Så det er angelen og blæser i trialur. Og nu ser han sånn skjøttene, dette nere i ægene og kjeldene, og en triinger ødelen her just bøkst og farlig rekke, og ikke var drutst. Og så teker fjord angelen blæser i luren, og nu ser han at nu blir det altså, nærmest lukten som det er stedet blir ferdig, ja? Altså, triinger av solen er myrstner, triinger av mannen, triinger av skjøttene, derfor ikke det er ljøse ferdig, men vom derfor nys. Og han som er midt i, som han sier, som skyseren, så ser han at han har fjord angelen blæser i luren, at nu kommer han ørn flikkvann i luften, og han sier, ørnen sier, voi tøyen som har hjørne byggva, tøy, her trodde jeg for en, at anglene for å blase i luren, og det blir bare verre og verre. Så kommer han til 9. kapittel, og 50 angelen trakker til vi luren, og blaser i luren, og han sier, han hikker, og han ser at her er skjøttene, det er kanskje en angel som faller ned i gjerrer, og hvis det her angelen er skjøttene, for han lykker, og han åpner en brunn til avgrunnene, og han åpner det her, så kommer røyker ut som er eldsående, og det er mist, og det alt blir bare mist av dens røykene, og han sier at han hikker, og så at ødels myrsken, og nå ser han at nå kommer græshopper ut, og så græshopper, han hikker at han, altså græshopper lykkes faktisk, det er hæla som skorpioner, og han hikker faktisk, det er bare mange sier at det er hester som kommer ut, og tar for å vite at han skulle ikke ske en egen hjørne, han skulle helst strepa folk, men i 5 måneder, sier det, i 5 måneder skulle det simpelthen bare pyna mennesker, bare simpelthen pyna mennesker i 5 måneder, men det er ikke dødja. Men det pointer vi så rævlig, det er faktisk for engste død, men det er ikke dødja. Og han som får løye der er Apollyon, som nok mest er Satan, det er alt løyt av Satan. Og så teker satt i angelen, og han blæser i luren, og så nu sier han, satt i angelen blæser i luren, at han får vite at til 4 angler er fra donna. Tor skulle steppes leiser, og så tages 4 angler tor få en gevaldian her at nasr, en gevaldian her. Og hvis den herren kommer og tar røye hesten som det er bare simpelthen bare til å drepe folk, her kommer eldre og svavel under munnen av hesten og neien er rævlig. Men så enda kapitlet vi, han sier, hva skal det? Selv om dette er så grusomt, så vilja folk allikevel ikke vende vi. De vilja ikke vende vi. De vilja enn allikevel bare bli vi og ödel till önt och ödel till rävliga som det gör. Så kommer vi till 20. kapitel. Och nu säger Johannes att han säger att han kallar möjligen angel, men det är något mynd av Kristus. Och han Kristus kommer ner
Og Kristus han stender faktisk bæg av strånden og sjønnen, og han under bøkrodel i hånden, under bøkrodelen åpen, og Johannes har vidt han skal ete seg bøkrodelene, han skal gi henne styrke og profetere mer, fortelle oss mer om det som ligger framman. Og så kommer vi til 11. kapittel, og i 11. kapittel sier han at nu sier onkel Vian at han skal få male tempelet. Ikke male det, men male størst der. Male tempelet, og så får jeg vite, hva skal jeg ikke male det som forgæren i tempelet. Lett det bare være, for jeg har fått det fri, men skal male resten. Så sier han, det er forgæren. Hatt det 4 høytningene, og tør skulle simpelt hen, altså, svansa det til i 22 måneder, eller 1260 dager. Og ta med at å gjøre det, så for det 2 menn som er ute, tør for at vittne og prædike møtrødelsfolkene. Og folk er for å hete seg menner, og virkelig engst at de kunne bare drive seg menner. Men det er ikke bare til, kjære dem. Men så tar vi hesser 22 måneder, eller 1260 dager farne, så knappt jeg, nå får det bare til til at de at drepa seg menner, og til for å drepa der, og til for at folk var så glede at disse 2 vittner var deg, at det for å lette bare ligge her i høvstaden, der han mener kanskje i Jerusalem, og til for at det heimer for å glede seg med her, men så at han tror halvan der, så var det knappt hvis bare personene livende atter, og til for å rykte opp til himmels. Han sier, ta et her henter, ta et her spei vittner vil rykte opp til himmels, ta at det kjente luren vil blåster, og taver nu høyre han gleder opp i himmelen og sier, nu er Babylon fadle, nu er god våren kongs, nu er han våren kongs. Men han er vetter enn, og han sier til 12. kapittel, han sier, ok, jeg skal bare lyse deg her, nære min til på, så nu sier jeg, det blir bare mer merslet. Han sier han er kvinne, og da kvinnen er uiladen solen og mannen, og hun har verster, og hun skal øye, og så ikke han reien dreka som stender her på hans dreken, han bojer etter å teka, så kvinnen skal øye, så skal dreken trakka til og drepa battene, eller teka battene, men det som hender er at battene blir født, da blir det rykt opp til himmels, kvinnen flytter til øyemørsene, og dreken får en kjørst. Så hvis vi brøyts myndet nå, så er han sammen dregen, nå er han ferdig opp til himmels, han er treingen av øynglene og visser, som han finner visser, pastor seg, og tar for en barde mot Mikael, hovedøynglene, har barde i himmel, men dregen taps, han var blækarligere, dregen er rasant, dregen for atter etter kvinnene, dregen sier, hva skal jeg, hvis nu hesser feien, han får etter og han spydde vatten etter henne, men skjegg fvom, men gjøren åpner seg opp, og han fer ikke 8 kvinner. Og så sier ok, hvis ikke 5 8 kvinner, så fer jeg etter avkomme kvinner. Han stender her ved stråndene, og når det kom enda kapitel 12, og da kapitel 13 begynner, så sier Johannes at vi ødles her, så sier jeg nå ut i havet, at her kommer 8 dyr opp i haven. Dette dyret her, det er tjejhødd, samme som dregen er tjejhødd og tutsjehødd. Dette her dyret her øysene tjejhødd og tutsjehødd, og til godspottan nøvn, altså godspottan skriva i det, og det spottar god, det nøye mennesker spottar god, og så hikker jeg den her rævlig, og så hikker han her opp i hjørnet, nå kommer et annet dyr opp, dette dyr lyser en lampe, og dette lampe er øysene av godspottan dyr, dette lampe dyr at gjør underversk og får folk til at spotta god, og dette lampe sier han så, og gjør en standmynd av første dyren, og mekter åksvegna få gjøre det dyre livande, og til møyra godspottan i pjøy, og så hendet det her, sier han, at folk var vite at nå skulle det ante to mersker av håndene eller panna, og hvis det ikke har det mersker, så slipper det seg selge, slipper seg kjøpe, det slipper simpelthen ikke det ekster. Så kom man også for å si, ok, hvis det hender hjemme, så tror ikke jeg velge, så må man bare gjøre det, enten til eller dødja. Men da vi kommer til 14. kapittel, så finner vi lamp at lamp er Sians fjall. Og i lampen er i 144.000. Og her nek som er ringt av skilja, men hvordan nek var i innsikla i? Det er 144.000. Hvordan nek var i Sians fjall? 144.000. Gjør når, hvis Gud sier jeg kan verja det, så kan han verja. Skjer det? Vi pjøs ikke genge på kompromiss i heimen. Sier Gud, hva skal jeg ikke gjøre det? Jeg skal verja det. Hvis 144.000, det stod i her til at de ikke gikk på kompromiss ved lampet, at de ikke lærte seg tolka. Det stod nå av Sians fjallet, sammen ved lampen og lovprøysa lampen tog
lampe här varstor och att kunna fyllt lampen om. Så ser han att med han häckras ner så säger han en angel kommer klickvande. Hvis angelen har ett evangeliet mest att jag skulle ötta skod och tillbe han och inte taga mest i dursens. Vi gör en hörn ötta skod, ötta stitche dyre, ötta stitche dräkan, ötta skod. Så kommer en annan angel klickvande och han ropar Babylon det fattle. Vi gör en hörn att det dyr som det rattest. Det är inte bara, det är fattligt det. 3 angel kommer flickvande och säger Voidheimon som har tagit insikle mestjens. Voidheim som har gjort. Och så kommer det ända i 14 kapitlet. Och nu finner vi Kristus kommande. Han har ägersnuv i handen och anglar vinen och han börjar straffarna och domen i varandra heimen. 15 kapitel börjar vi att Johannes säger han ser atter och gläs här har en gewaldig mångd av folk i atter som ständer här och de prysar gode och så ser han ösne i sambandet här så ser han ösne här standa tjej önklar där har skaler, röjskaler i handen och ser atter så folkene så standa här och gläs här någon det är det som inte tog mest av dörren. Det var det som valde att trofast. Och nu standa det här och prysar gode och det synja sång Moses här. Jag har värst att vi ser skrifterna första sångren som vi finner nära skrifterna till andra Mosebok kapitel 15. Och det sång Moses det synger. Sista sångren vi läser om i skrifterna är Opinberingin 15 sång Moses. Bara om tillfällen är det kvar god gröjben bjärka i sögnen ut i trångtene. Och Jesus som stande här vid lampen om. Det heter vårt hej som skilte og tørde ikke genge på kompromiss i heimen. Tørde være trygg, oansett hver avlengene var. Og nu standa de og njóta nærvær Guds. Så leser vi at han sier at nu stender her på nu hikker han og ser tempel Guds til åpna. Nu så øngler som han sier, nu kommer der ut ur sin tempel og her okkurs øyes i skalen der halda til røyeskalen og han får vite hva. Hese tjei ønglene, hvis tjei røyeskalen att här så som tar skulle hedle till hjörn och tar det lite ner här så röj Guds fullfart. Så kommer det 16 kapitel. Och vi läser först i angelen så visst en röjskal. Han tar han hedler han i det hjörna och det som människan alltså det får svuttler alla ställen och pynan är jävlig men det vill ju ändå vi alltså. Nästa angelen tar röjskalen och han hedler han och allt här blir blå. 3 angelen teker hedler han i ögonen alla ögonen blir blå allt dör här på en 4 angel teker röjskalen hedler han i solen blir brännande i höjd som bränner upp in i människan men det vill ju inte vi alla. 50 angel teker röjskalen hedler han över har sett det Satan det kanske onkel bojer eller också kar Satan sälja rävran sälja en hot och det blir mist här på ett och det pynan är jävlig folk vill vända vi. Satt i angelen teker han hedler röjskalen ut. Och han säger att han hedler satt i röjskalen. Han säger det som hände. Han säger det var mässligt. Men det drägenus 2 dörren. Ja? Han säger sutt det och du kommer att trutcher andar ut ur munnen av dem. Och in i kvargen. Det är ett andar lyckas padden. Och du tar för ut om alla hjörna. Samla alla herrar hönsens. Till Armageddon. Till att struja sig mot det god. Och så säger han att så tänker känd i angelen han tömmer röjskalsvinna och alltså nu börjar bara det alla här hamsens nu kommer mot god men bom god vinner och Jerusalem för trutja pastor och till färdigt god över vunn till god vinner allt han så ljudligt först som man är god tapt men nej god vinner allt God alltid han som vinner. Så kan säga en kapitel så också visar den här från öronvinkel att det ser han, okej? Hur ser det här, hur ser det god som vinner? Schalt heimer så så flott ut. Han säger jag var teaching onkel säger med att det ska visa där den stora skotchen så för han teaching ut i öjemerserna och ut i öjemerserna så ser han en dräka. En dräka att drägen att det över tjej hött och touch hotno. Så ser han så en kvinna som sitter av hessen dräkan. Men det kvinnan rullar den pushper och godlo och alltså pinta till här kvar det är pent långt det är så vämle det alltså. Vi godlo pushper rejon och alla möjliga alltså och så ser han också kvärt alltså
at det mest at det dyri hever skjei hødd og tudji hodden og hver der under vøtten og hva alt det mest og alt det der, vi skal ikke minne at det er på en nå, men han sier, det skal man komme enda av kapitlen, så sier han at det som henter at dette dyri legger av seg kvinna, og kvinnan dripen, og holdt henne, og kjøt henne over et. Så kommer vi til 18. kapittel, og nå hører han og ljøver himmelen som sier at Babylon, det var den kvinnan som sier til styrna, Babylon, sier han, fall. Babylon ikke til langer. Babylon fall. Og han sier at, som hikkredsen her, så sier han ser så konger gjæreren, alle der høvemennene her gjør, de råper, voi okkon, til Babylon fall. Dette Babylon som vi sier alt dere alle til, dette Babylon som vi til det være så fantastisk, Babylon fall, sier han, han sier at det er vennløsmenner og at det er rykmenner, de er lengt vekk og de råper, voi okkon, Babylon, Babylon som vi har sett alt dere alle til, Babylon fall, det faller det. Og han sier at du får omgått at høyre arbeid i Babylon, du får omgått at høyre sångatter i Babylon, du får omgått at høyre lateratter i Babylon, du får omgått at høyre alt det som du høyre en vanlig boi, du får omgått at det er stilt. Babylon fattelig, sier han. Babylon fattelig. Han sier det lykkes faktisk, hvis du teker han, stør han kvaddenstøyen, og du bleker han en skjegg, og du putush, og så er han vekk. Og det er det som får hende i Babylon. Babylon vil ikke langs. Og så kommer han kapittel 18, og han sier at han sier at her og hørste til, nå hører han lovprisen i himmelen. Og han hører det så i himmelen, halleluja. Halleluja. Babylon fall. Halleluja. Babylon fall. Det er Babylon som hever så mange folk som nekvån bena. Det er Babylon som gjør det nesten omøvelig til å tøyre fyllt herren. Det er Babylon som hever så mange åkken som man sier bena. Det er først så rævlig nile. Det er Babylon tidslangt. Babylon fallet. Halleluja. Så hører han etter. Halleluja. Broren. Nå har broren gjør seg klar. Nu vi kommer til hver, det er nesten kommet til Brittle Blamsens, broren her, hun lærer seg jo kvitt klæger, og til kvitt klæger i rettvis verskene, i høyløve. Halleluja, halleluja, sier han. Og så er det noe viser det fra øynene vinklet skjæter, sier han. At her vi gusset til at det er god som vinner, ikke høymeren. Han sier, så sier han, jeg sa en kvittan hest, og nå er det midt i kapittel 19. Han sier, jeg sa en kvittan hest, og en som kom rujan i hesten om, og det er trofast, rattvis, herre og konga, det er Kristian da så. Han er rujan, han er atlan her himmelsens visser, og han fyrir bardeia, og i møter drekanon og dørnon. Han bardeia, og døyri og drekjen tapa, dørene vil altså vi kallar for antikrist og falske profeteren, til å være blækaie, og i eldsjekven, Satan sjolver, vil bonden, og vi så kastar en avgrund, kan han bli lunch over i 1000 år. Så det kommer kapittel 20. Så sier han at Satan så bunden her i 1000 år, så sier han at nå sier jeg at det tryggvande til deres livande jatter. Og det roa vi Kristus i 1000 år. Men 18.000 årene, så vil drekjen, eller Satan, atter slappen leis. Han får atter i bardea, men sjålen han taper. Og at det enda at han taper, så han kastet over i eldsjekven, hver i døren, døren hei vært i 1000 år, og det har vært her i alle rævs. Så sier at han at her, så nå sier jeg kvitt hasett, og nå sier jeg at alle henne som har vært deg, til å gjøre livet hjerter, og til å være tidsen framfor det hasett, til å være dømt. Og han sier alle til, hvor noen ikke vil skrive, og i bøgløsens, eller bøglamsens, til å kaste i, og i eldsjekven, samme eldsjekven, hver det skulle være, og i alder, og alle rævs. Og så er det kommet ut i 21. kapittel, og 21. kapittel begynner vi at det her lovprysan tog, han sier, nå er god atter, til ikke å bostad, mellom folksøtt. Mennesker som var blæget ut ur havan i 1. Mosebok kapittel 3, ja, og det er skillnad om nå er det atter 8,
God her atter for til bosta i middelfolksvett. Han ser Nødja Jerusalem komma nyer, og han ser alla dården i ødelsen her, og så sier onkel vi han at jeg skal vise der broren han nå. Jeg skal vise der bror Lamsens. Han ser han hikker, og han ser at han er bøyen. Nødja Jerusalem til hvit. Han viser henne hos grunden til den stegen. Han viser henne porstrene. Han viser hvordan at her er ikke sjuk, her er ikke nei, her ikke grunn, her er ikke nei, vi har ikke bruk for sjål, eller mana, ikke grunn for å ha tempel, til gode sjålver her. Og samfunnet er alltid vi hand, vi er sammen i hånden alltid, kommer til sørste kapittel 22, han sier spett her, men så sa jeg, en A kommer her, og det var et trø som vokser på søgene og eiene, og de blomstrøyne, blomma, eller bare frukt, 12 før om året, det er alt godt. Det er alt godt. Han får torska taren i øynene okkara. Han får ikke sorg, han får ikke ringt langer. Hatt framtiden, hatt det som bøyer okk. Hatt det verret. Hatt det verret. Hatt det her er verreløg. Hatt det er det som er sannløg. Hatt det er det som bøyer okk. Og så sier han at dette er ikke for hva som helst, sier han. Dette er for det røyne, ja. Vi gjør noen, det som vil jeg trykke av Kristus. De som vilja lydas i vil hans, hette tørra. De som ikke vilja trykva, hette ikke tørra. Hette for tørra som vilja lære seg rønsa av lampen. Og så sier han at hette og så får høyre en avværen gåsning hver sender at det er ikke legge noe trætsen her, ikke legge noe frasen her, hette årgods, hette årgods. Så høyre han innbjørnsen, kom. Hette for okken, hette frutt. Vi blir øyne oss og tørver å komme til hans her. Trykk var han, så er alt et okker. Og så sier Johannes, ja her, kom kjøtt. Og han sverer, ja, jeg kom, og jeg kom kjøtt. Så er det kommet til enden av bøtjen, jeg går gitt meg til hans gamle mævren. Sitter ønsamadler ut i Patmos. Så han går gitt meg til, han sitter her, og han hikker nyer, og så kommer han stersker, flotter her med romersker her med Rom var rujtje, det sterskaste rujtje av hjørnet av. Han kommer iver, og han ser det gamla jødan som sitter her, bøktan i, han sitter så løs, og sier han noen galle, hos gangst. Og Johannes hikker opp han og sier, hukser seg selv, hei det bare vita. To helt, nei, hei det bare vita. Vita. Det har en sælavån og nærtlig for sammen. Det kan være vi utenfor på en nå. Det kan være vi sutja borte ut i kors i egen heimsens. Men vi i røtte søgjene og framtøyen verer holdt utrolig. Så det minnes det, ja. Det er han i ene vende han. Ene vende han som er lova alt gjør vi okkom og oansett hva hender han om okkom minnes til at han er sikkert og framtøyen er utrolig ljøs.